Jeg, Faderens, Sønnens og Den hellige ånds navn. Ahti partni ja passivoina nammi. Gud måtte nå selv være med å hjelpe oss i denne stunden. Ei, milkalk sjælige slække milde vekke hemmen den bortus. For det som skal foregå herifra, det har ikke vi mennesker av oss. Teine kola mikala kata pahuva taas, ta ilakal altame mis olokmin. Derfor er vi avhengig av Gud vil være med oss. Tandiste tarpasi mi, at ei mil slemmyklyvci mi melde. Opplys oss med sine gaver. Ja tjukisi min suattalda kaikui. Men vi må be den hellige ånd. For det er råkka alla patsi voina. Som han lov i den hellige skrift. Majson lock vid apatsi challagis. Som vi hørte, det ble så dyrebart talt i Kallfjorden over det. Nå kom ikolaimet og kjette nu, mauselette sarni uvås til Kallfjordestan birra. Hvor han gir sånne løfter til oss. Kosson adda takka loppa du sa i mittje. Og som han sa på en sådan forunderlig måte. Ja majson tälka, ta uhte nu autolas lahkai. Og det for å trøste oss. Ja, eller gjerden dikti min. At det skulle frimodig trede framfor han i bønnen. At når vi mennesker, som er one, har fått en sådan forstand, vi også gir våre barn gode gaver. Hva da vår himmelske fader, som er av godheten, men mille borde vådas. Han vil også gi oss den hellige ånd. Men då føyer han til. Dersom vi beder han derom. Og som Luther sier. At der tenker vi ber Gud om den hellige ånds gave. Så skal du heller ikke vente deg for det. Det er mye kalka kalvåret ikke av adjoten. Men det er løft om at ber vi, så vil han også gi oss. Og den helgen som opplyser oss. Det er også den som har kalt oss i dag hit. For han sa en bedre. Og kall det samle. Opplys oss. Og så helliggjør oss. Ja maitte ei passin tahka min. Gud må nå selv være til stede. I milkalka sies tälle ehkä taas. Og hjelp oss i denne stund. Ja vehkit min tämän pottus. Vi vil vende våre øyne til enkelte Guds ord som er kommet i mine tanker. Ja eikö tälle orkalit tjäl mitä me muhtin i millä saani kuului vielä pohtaa mun juurta kiittää. Den er så jeg har prøvd å unngå det, men det ser ut og det kommer ikke fra det. Mun en kall gähtsälän päässä alla tein mut auron ulemmin mun päässä edessä. Och det finner vi hos evangelisten Lukas i 17 kapitel. Det är en kautna med evangelisten att Lukas duhti tjejan och plocka kapitelis. Men då han blev avspurt av farisäerne. När kommer Guds rike? Svarte han dem och sagde. Guds rike kommer inte således om man kan peka därpå. De skulle ikke heller si til eder, se her eller se der. De ser Guds rike er innen i eder. Og du skulle si til eder, se her eller se der. Men han sa de disiplene, de dager skulle komme da de skulle begjære at se en av menneskesønns dager. Og du skulle si til eder, se her eller se der. Gå ikke hen og følger ikke heller. Til like som lynet er lynet fra det ene enden under himmelen, skinner til det andre enden under himmelen. Således skal om menneskesønn være på sin dag. Men først bør han lide meget og forskytes av denne slekt. Og som det skjedde i Noas dager, således skal det skje på menneskesønns dager. De opptrakk, tog til lekte, ble bortgiftede. Inntil den dag da Noah gikk inn i arkene, og syndfloden kom, ødela alle. Likevis også som det skjedde i Lots dager,
De åtrakk, kjøpte, solgte, plantet det og bygget det. Men på den dag da Lot gikk inn i Sodoma, regnet det ild og svovel av himmelen og ødela dem alle. På denne måte skal det også gå til på den dag på hvilken menneskesønn åpenbares. Amen. Ja, som vi alle hørte. Nå kom vi på Akkakoleime. Så det er forholdsvis lang tekst. Det er det kallet alle kokkes tekster. Og det kan vi si allerede på forhånd. Ja, den sagt i mitt elke jord og giktig. Teksten er dyrebar. Tekst er kallet dyrer. Og rik på innhold. Ja, det ser veldig sist og allo. Og det er en sådan tekst. Ja, eller rekker tekster. Så gir de anledning til oss en og hver. Vi er da jeg skukt ikke til alle skåder. Og begynner å rannsake oss selv. At det er ikke så akkurat alle hit i dem. For det er så at det er noen fariser som står opp. Det er noe at det er noen fariser alle skukt i tjøttelig. Som vi ser i den hellige skriften av Jesus ofte i samtale med fariser. Nå kommer jeg inn til Jesus nå da vi har kanskje sagt fariser alle tjøkker inn. For fariserne de prøvde nå på alle slags måter. For å fange han i jord. For det var de viseste og de helligeste blant folket. Det var sådanne som hadde i skriften. Og det var sådanne som også omgikkes med skriften. Men da er det et årsak at fariseren heter det fram. For at de ord som vi leser før, den er vår tekst. Den er godt sann i meg med lokka hotabelle min tekst. Det er der han har helbredet de tidsbedalske. Det er det skal sånne hvor i den slag i spiste løtter. Som vi vet alle kunne gikk med den. Nå kom ikke jeg til på hva måtte man ha i sikun. Den ble nok alle rene. Helbredet. Det skjedde ikke på hva derves makt i år. Men da vet vi at det var kun en. Måte det i min hatt eller sjokk da. Så vente tilbake av Gud er den. Måte mat seg sjokk til å låte jeg til min i kokken i. Som Jesus begynner å spørre og forundre seg over. Men Jesus har ikke gjøre ikke i meg stille. Ja, var det ikke tid som ble renset? Nei, ikke da den laget seg at god fukt i stovet ikke. Hvor er det blitt han inn i? Også til Håksas eller Kjødden. Var det ikke flere andre som ventet tilbake av Gudene til denne fremmede? Vi går nære, hvor måtte du til å løte det, hvor det er med Kjødden. Ja, hvor ble det av de ni? Også har Kjødden til Håksas. For Jesus sier godt, her er for plassene. Men ikke Jesus til at man er kjære på arbeidet. Og der de gikk bort ble de rene. Det kunne si hvor ikke dere kjente seg bort i sin. Men der ble, var det plassene som klart overtale dem. Måte det ikke på appa, hvor det er noe det ikke sin, sagt noe. Det er ikke for medest det at det er Herren som har renset i det. Jeg har kalt den diktet, eller Herre, godt eller bort i stedet. Men det er for medest det å komme til dem. Måte du ikke bort i stedet, Lusa. For det var dem som skulle erkjenne dem for ene. Denne kan ikke si, hvor det kan ikke stokke i sin, bort i sin. Slik var det mest Jesus og tilintetgjøre hans lære. Nå, takk, men da er det vel å si Jesus er hjertelig tusen, takk, at Jesus sa. For han trodde ikke at han var Guds sønn. Det er ikke å si hjertelig at det er sånn lik, mila barni. For han hadde ikke bruk for en Guds sønn. Det er ikke å si ei darpa sånn ikke, mila barni. De hadde ikke bruk for en frelser. Ei si darpa sånn besti. For han var i en sånn trosoppfattelse. Det er ikke å si sies dekker oss gode mørdes. At han skulle rettferdiggjøre seg selv ved loven. Jeg sikker ikke hva når vi skal si ned i det stakker laget bokter. Det forredde han da spør hos Jesus. Den dikte legger etter seg gjør det Jesus hos. At når kommer Guds rike? At det går spørt deg, mine rike. Det som han vil spørre med et annet ord. Vel er det hvordan jeg ikke gjør det her, sa han inn. Når kommer den til at denne forgjettede sønn skal fødes? Går spørt deg ikke hva det lukker om barn i karakarikalakt i år. For de mennke erkjente ikke han for å være Guds sønn. Det er ikke å si et åttest en sol er ikke himmel av verden. Trodde heller ikke på det at det var evangeliets tid. Ikke oss kunne den evangeliet meg ikke.
Så var de ferdig med å opprunne. Vil alle gjøre vassammen, bortimen. For de hadde ikke bruk for den. Ikke si der på kjenten. Derfor er det at Jesus svarer dem på en sådan måte. Den diktel er at Jesus vastier seg i denne lagen. Han sier ikke hva det er og ikke. I sånn kjelke den mye leier mye hele. Han svarer ikke hva til den kommer eller ikke kommer. Ikke som vastier koster på, da ikke den koster i på det. Men han sier svaret han, Guds rike kommer ikke på en sådan måte. Og som vastier det at mye rike i på denne lagen. Ja, vi kan peke derpå. At han sa at det svar, men den tog ikke. Det er ikke en sånn rike som er synlig. Jeg vet ikke rike med øynelig. Det er ikke en sånn rike som vi kan peke på den. Se der, der er Guds rike. Jeg vet ikke rike med satt at du ikke har dårlig. Jeg har dårlig med rike. Så vi heller ikke kan peke på et menneske når vi ser at der er en kristen. Ikke satt at du ikke har dårlig med rike. Jeg har dårlig kristen. Heller ikke kan vi peke ut og si at det er menneske. Det er et vantro menneske. Ikke satt at du ikke har dårlig med rike. Jeg har dårlig med rike. Men hvor er det Guds rike med å begynne hos meg og deg og menneske? Må godt være til mye rike, eller ikke mye du lukter, Olmus. Det er i vårt hjerte. Eller min vei, Olmus. Derfor er det Jesus sier. Den ditt lærer til Jesus til dere. De ser Guds rike er innen i deg. Det skal gjøre til mye rike ved din siste. Derfor er det nødvendig for meg og deg. Den ditt lærer til arbeidsløs munnje og dunne. Og begynne å rannsake oss selv. Hva er denne tro som jeg har? Hva er den bygget på? Hva er det den kviler på? Hva er det som blir min tro og salighet? Er det en sådan tro at vi rettferdiggjør oss ved de gode gjerninger? Jeg takker oss at vi vanorske sin takke er ikke dem for i takk i pokken. De gjerninger som er synlige for mennesker. Det er ikke god med å høyne og ikke holde opp mye. At mennesker peker derpå og sier at det er kristen menneske. Jeg sa at det er ikke god, men at det er kristen eller sånn. Ja, lykkelig var vi hvis vi virkelig var i en sådan forfatning. Jeg liker at jeg lukker mye styrke med takkere. At den tro vi har, at den også kunne vise i ytre. At det er også kommet miss, at jeg sa bare ikke med høyden og si olke, at jeg sa. Men så Jesus sier, Guds rike er innen i der. Måte Jesus til at det ikke vil rike eller din siste. Har jeg fått denne nåde for å tro meg være et Guds barn? Just måske jeg har målet og gjen har måtte oss gå hit, mye mann. Jeg Gud, Fader, Sønnen, Helligånd. Mye ikke bare nye bass i vinn. Har han fått et bolig inn i meg og deg? Læk og det skal når nassen seg i moja du siste. For det må vi skjønne, det gjelder oss hver enkelt. Det er noe vi ferdig hit, mye takk og skal jeg skutte ikke mye. Det hjelper ikke meg noe, selv om min bror og søster har Guds rike. Ikke ha kommune meg i det Guds må oppe, så vil jeg si, mye rik. At de tror seg å være et Guds barn. At jeg sier oss skal hete det slik hit, mye mannen. En sådan Guds barn og Kristus har fylles i oppe. Og takker mye mann og gjennom hos Kristus er på takket. Men det som er det store spørsmålet, er ikke. Det står av gajal, det er lenge munn. For det er det gjelder oss hver enkel. Det er noe av hva skal jeg skukte ikke mye. For det er grunn til å rannsake oss. Det er aga til såkert, eller ikke dem. Vi som har fått oppleve den evangeliet tid. Vi kunne lese om oss i evangelium av Eike. Den er dyrebare tid. Den dyre seg ikke. Vi må si hvor Guds ord har vært klart framlagt for oss. Vi perte selke hos ikke vil ha sagt, nille lemmer seg noe til hva sitt lemt min åter. Så vi må nok alle si det vi også har vært og hørt det hele dagen. Jeg perte på hva selke at alle lemmer seg gulla med seg baby. Det er Guds ren ord som er lagt fram for oss. Det er det som også Jesus lovpriser sine disiplene. Som vi hørte ble anvendt i en av de talene. Salig er de øyne som ser det i sted. Og de ører som hører det i høret. Det er ferdig med kulle til meg til kulle, vet du. Det er mange konger og profeter som har lengtet etter det. Det er helt når konger kan si at profeter kunne ha hatt på seg. Men da verken har sett at jeg hørte. Man kan ikke ha hatt når han ikke kulle, enten. Så vi ser at Jesus sier til jødefolket. Så kommer vi ha hatt når Jesus sier at hva gjort, eller kjærlighet med Gud.
Om Abraham. Abraham er bilde. Han så min dag. Så nå inn i mo baby. Og klede det seg. Ja, illori. Ja, han fikk nok se det, oppleve det i ånden. Så han ber sikkert må si at han bøynes. Men det er nok så som det også førte at han... Han fikk nå også tro det og se det da han trodde for gjettelsen. Ja, det kan nå gå med lille til Gud at han sånn øyne i Osku, den lokpa, du sier. Da han bøyer det seg til jorden. Og sånn sa jeg at det ikke ser henne mi. Og lo. Ja, på akusti. Da han trodde denne sønn som var lovet han. Og sånn Osku, han bare ikke gå til i lokpa, du sier. For han var det da fikk denne for gjettelsen i din sted. Skal alle jordens flekter velsignes. Og sånn i dag kort og at du møtte en loppa du satt og sier at man siste kan ikke på så gav på det siden i dommer. Slik ser vi denne for gjettene der ble nå ført gjett i paradiset. Nå er det loppa du skal ha vært når du var i paradiset. Siden ble det gjentatt gang på gang. Men jeg satt ikke hjert og hovedet og logert dit. Både til Abraham, Isak og Jakob. Ikke Abraham, Isak og Jakob. Og den siste som jeg hørte det til David. Ja, men jeg måske godte at du endte lidt af det. Og det må vi sige, den jeg sa, som han sagde, at det er Guds rik er inden i eder. Ja, han færdeste selv ikke, hvis noget som der selv kan få gært i mine rik eller din sidste. Det er den evangeliets tid. Eller det er evangelium af ikke. Det er der jeg Gud kan flytte ind i mit og dit hjerte. Eller den bokte tjadata i misater parde tuja mu vaimu sisa. Der er det jo denne nåde for å høre syndernes forlatelse. For det er her måtte gulla suttu hande gaseddu jummi. Det er nok så. Den gamle testamentet de hadde nok også for gjettelsen. Eller kan nu den både forres testamentet eikis til i sist mitt i loppas. Og dermed tro var troen på for gjettelsens ord. Jeg sier nå skulle den loppas av sani eller. Vi tror også på denne samme forgjettelsen. Vi også kommer til en samme loppa, du sier. Men vi har dog gjort fyllelsen av den. Og vi leter den ulla så mye veien. Det er fordi Jesus sier den så større og mer dyrebarere som det den gamle testamentet var. Den disse telke gjestene mye står i et jord og ser på Gafares testament, eller? Som Jesus priser seg inn i disse eplene ved det salige, i det at de har hørt på det her. Nå går Jesus frem i som at det ikke lekkert av dere som går seg gulle da. Evangeliets lære, Kristi lære. Evangeliet med åpå Kristus åpå. Den er purt og rent lagt frem for oss. Den er bort av seg til at jeg ikke min avgiv. Så ingen av mennesker som lever nå. Nå er jeg også ikke holdt opp min gode hele tal. Kan unnskylde seg. Sagt det bare lyst til hele tiden. Heller ikke her på kjærve. Nei, da skal jeg skrives. At han ikke hadde anledning for å høre Guds ord. Da sier til det lærme som de lærer spørte gulla i Milasani. For her er det også Guds som forkynnes hver helg. Da ser meg til i Milasani, så har vi jo ikke bare si. Det skal også mennesker en gang kreve til regnskap for. Da er det også skal jeg meg til gaib i det vår lokkål. Guds tur har vært tilbudt. I Milasani, eller Fallo, Johan. Det er ingen som er fremme for det som også har skjedd i de dager. I det høyte gammes, da sa Miladapåen deg beivet. Her på kjærve. Da beskrevet. Det skal de en gang kreve til regnskaper. Og det gjerte galgat i skaibet over lokko. Hvor kan vi gi doktor på? Men det sier hele perusten. Gud har kalt på dem. I Milarauken sin. Men da har han kastet denne kallet bak sin rygg. Og det er soppen den rauker med sin selketokke i. Det skal menneskene en gang kreve til regnskaper. Det er noe til sødda, og vi skal ut og gjøre det i vast i ditt. Men han sier, den kommer ikke på en sånn måte vi kan peke der på. Og sånn del, hva kan jeg si på denne laggen etter at det er godt? Altså, her er Guds rike, og der er Guds rike. Jeg gjør ikke det, sier mine rike, og jeg gjør ikke det, og mine rike. Ikke på en sånn måte. Gjør det til denne laggen. Men den er kun den flytte inn i mennesket ved troen. Mot alle dette sier det da, og lopp mot Jesus kjøsko bokte. Da er det for oss mennesker. Det er det ikke, og lopp mot Jesus. Da blir det også for oss en sånn spørsmål. Det skjedde ikke, jeg da kjørga kjelde. Hvordan har vi tatt imot den evangeliets tid? Må la meg våste i valden den evangelium av Eike. Har vi tatt imot Guds ordet? Det kommer våste i valden i Milasani.
Har jeg flitt å høre Guds ord? Lekko vi dem i lema som visse, eller manna kulla hit, mila sani. For denne Guds ord tilbyder, den skal ikke være evig. Denne kulla hit, mila sani, fallu, teikal kabisti ha kalatjat. Men det sier han ikke til sine, til farisere. Mot han i selke som kall farisere, alatjat. For når han sagt til farisere, det er at det er Guds rike er innan i det. Denne kulla hit, selke farisere, alatjat, ikke er kjik, mila rike er din siste. Den er ikke på en sånn måte han kan peke der på. Gjelle tenne lagen at han sagt at du er ikut. Som den trodde. Nå kulla sier jeg ikke. Men da er det han er ferdig med dem. Måste gå sånn ikke er kan si ikon. For de har ikke tatt imot den evangeliet i. De hadde ikke bruk for den. Jeg sier der på kjenten. De hadde ikke bruk for en hjelpesmann. Jeg sier der på kjenten kan virke å løpe meg. I det skal rettferdig gjøre seg selv ved loven. Men det ikke sier ikke ikke til det spanorske sin dag kan lage på det. Men da hadde han vennet til sine disipler som var til stede. Måte gå sånn gjøre kalle kjelme de som har sted til skole i kodelettet. Og hvem er det? Ikke er dette. Det er til meg og deg og menneske. Det er munje og dunje, Olmer. Så må den nå du kalles oss for å være Guds barn. Gjene det her måtte gå til de hele tiden med lekkje mellom mannen. For i ord som kommer nå det, sier han til sine disipler. Denne gossani må få til alt den selke som du måtte gjøre det. Det er for å lære oss å tilvare på ordet den så lenge vi har ordet. Det er lett å være til fara den sani som gukka kom i sted sani. Bruke Guds ord. Ja, ni mellom sani. Omgås med Guds ord. Gjede alle hit, mila sani. Vær flittig og høre Guds ord. Lekke fischel kulla hit, mila sani. Vær også flittig til å ta imot advaringer og formaninger. Lekke te fischel vasta i valten hevva gikk jeg varre hos deg. Så lenge de er med enda. Nå kukka kodda lefel. For hva han sier? Denne noe som telka. De dager skal komme. Denne kodda feg vi kan ikke påti. Da de skal begjære sende menneskens dager. Og så skal ikke ha noe i fessa høy, ni holde opp med barn i baby. Og de skal ikke se den. Men jeg skal ikke fessa høy, ni til. Hva det han nå vil fortelle oss? Men gjelder det meg som taler ikke om å ytterlig mye hjelp. De dager skal komme, sier han. Da feg vi kan ikke på til telka sånn. At den evangeliets tid skal bli tatt bort ifra oss. Det er evangeliet med jeg ikke kan gjøre for alt du og min lukte. Guds ord for kynnet skal bli tatt bort ifra oss. I mila sanis harni edji kan ikke høre for alt du gjør. At du skal begjære seg en av menneskens dager, du skal ikke se den. At du skal ikke ha noe i fessa høyni, holde opp med barn i baby, men ikke alka bæsa den høyni. Og det er den evangeliet tid. Ja, det er det evangeliet med Aiki. Som man kaller det for denne. Meisen kokkjø av oss. Og det er det som vi ser også profeten begynner å snakke om. Jeg legger ikke mye øyne på profeten Al-Gazarnut. Og flere stedet i skriften. Jeg er ikke bare ikke kjærlig, Gud. For Gud han truer ved det. Det er noe i min sånn eit av denne. At han kan ta sitt ord bort. Og som kaller gære for alt i Susannis. Men det formeles de mennesker tar ikke imot den lenger. Jeg er den riktig golven skiv og støv alt i den skjer. For han skal ikke trette en menneske vindelig. Det er noe sånn ikke kan akka heller holde opp min akkaratja. Det er for det han sier oss her at de dager skal komme. Den dit er særlig ikke som meg til å sette feg vi kan ikke få til. Hva de skal begjære å se en av de dager. Hva sier ikke alle kjøttet, ha litt i høy, ikke ikke baby. Det vil si det samme, de skal begjære å høre den klare evangeliet. Lære. Jeg sier ikke ikke kjøybe, han er bedre til kulla den kjellige evangeliet. Den er kristig lære forkynt. Den er kristig og hos har i dogen. Men de skal ikke finne det. Men jeg sier ikke kjøybe den. Da er det sånne hellige skrift, sier. Dalle den uke da passi tjala tjelka. Da er det de unge karle deilige jomfruer skal minne vannsmektes. Dalle kan ikke ta norra nøyte ja barn i vøy med hova. Da er den skal minne leite fra hav til hav. Dalle kan ikke si alki hokta at afbegadde safbegadde. Fra lærdom til lærdom. Åhpus åhpui. For å høre og leite om den kan finne den. Åhta han dikte rettet så gavne kos i den. Men det er så Gud tar sitt ord bort. Måte jo si, mir valda Susanni seret. Ja, så er den ikke å finne. Det er ikke alka gavnet. Så man også vil lese oss andres dess om at. Nå kom vi lokka meg til ære seg inn. Guds rike vekk bort som er samme rullet bort. Nei, mila rike gaita gjere til gå tjokka ikke syn kiri. Og det er så når den bok begynner samme rullet. Jeg kan nå gå til kiri alka tjokka ikke sier. Så det som vil først bli borte, det som er inne i morgen.
Att det är min vatten jag åkade eller det är ett råta måste. Det är det första som blir borta. Det är det första som jag åkade. Det vi kanske sist läser det kunde ytter till hjörna och kantarna. Ja, det är min lapas ett attla åkat eller det är på holkom och råta måste. Men då har vi inte längre en helig Guds ord. Men det är i missa hem på sätta håll i sitt milla satning. Jag var ändå följt till och lite be herran om. Ja, det vill jag säga förresten väl att det är nu i hitt milis. Han var kjank og frimodighet. Ja, det som ferdete at de ikke er råka på det. Hvor skal vi få nå da snakke over denne tekst? Det ene går jo som ikke alle har måttet å svare noe annet tekst av bidra. Etter det teksten vi lærer oss. Da melder meg tekstet i går på i mykje. Så trenger vi Guds hjelp og frimodighet. Det är på kemi mina verk i råka båda. Vad jag måste säga på mitt kommande. Jag ber listan för ett enkelt kärlek. Särskilt denna text här. Är det någon att hitta texten där? Det kommer någon sådana tankar. Ska du törra att läsa den? Jag får utgå mig att jag kan göra det. Jag kan inte ställa upp den. När man vet vad den handlar om. Gå, almost i hjertet man bidrar at lære. Og det er en sådan tekst. Jeg lukter dere tekster. Som taler mest til oss kristne. Vi ser noe enes, mykje kristne lett seg det. Det er oss han liksom vil lære. Eller mye det går min, sånn at jeg ikke skjer oppe i. Vi tar med denne nå, da kaller oss å være Guds barn. Vi ska inte det här måste gå till de här till dem hittmilla mannen. Som hör till hans kyrka och menighet. Och det kollas och ger och kuja serva godda i. Och du skulle se det här där, det här eller det där. Ja, det kan inte se ett särskilt kärka då och kärka då. Gå inte han och följa inte heller. Eller folk är dock eller inte tjovåge. Det vill han. Liksom advar oss. Den måste inte som det går värre min. Icke gå höra på alla den som ropar herre, herre. I manna påk är kulla att gå det tjura på herre, herre. För det gäller det här ord som vi nu har sett upp. Det är något att sann i mig med alla lockarna och utesämmet. Det är något sådant som säger herre Guds rik och där är Guds rik. Jag måste med tjärlek i kärcha dali mila rik i kärcha oli mila rik. Vi har rätt, vi har rätt. Misrekta, misrekta. Och sådana röstar det är massor av. Jag tackar genet eller hållo. Och ju närmare sannheten där med. Jag måste lägga på stort av våra sillet. Ju farligare blir det. Måste bara lägga på läsi. För det är nog så som vi läser den heliga skrift särskilt i den 24 kapitel hos Matteus. Är det nog kom i lockat än jag lyckas med att ha kapitlet, Matteus? Vi må inte klämma det där, det är tre gånger det är gentad. Men jag kan inte vara helt duktig att ha kommit att attackera till jobba. Om ni är falska profeter. Det är värre profeter i bilden. Ja, det ska också vara så besnärande. Att jag kan inte mig läket nu fylla i ägget. Att också det utvalda skulle bli förfört om det var möjligt. Att vi alla fall gjorde om att kanske kände tjadjet att det var just att vi vägades. Men så vi vet att det inte är möjligt. Och nu kommer det till att det hela vägades. Så besnärande ska det vara. Ja, nu lackar jag fylla i ägget och kallar det läket. Att det ska vara som Kristi lärde. Att jag kallar läket och Kristus har åkbo. Det är inte farligt så länge djävulen iför sig en ulveklär skickelse. I lekar vara eller snu koka och berga eller karbo och äta så kumpa. Men när han iför sig en lysängel skickelse. Mot att gå som karbo och äta stänga tjocka sänkela hamin. Och han kommer också på en sådan måte till oss. Jag sa att jag borde mig till dina lag i min lusa. Jag kommer inte för att förföra det. I mun båda kan tjadji det till. Men jag kommer för att hjälpa er. Och hon borten väck hit in. Och han också kom med smigrande talet. Jag var satt där bort med tekare så chapp på sartning. Ja, med en sådan smigrande talet. Ja, det kan sartning väl ha. Allt är som sannheten. Men det går då att vårta. Men då gick överensstämmer det med Guds ord.
Det er for det da, Jesus sier, gå ikke hen og følger ikke heller. Til falske Kristus og falske profeterne skal oppstå. Og det må vi skjønne og lære om det skal bli slik at det som Kristi lærer. För att vi inte kohpå skötte det går Kristus kohpå. För när det gällde ordet falske Kristus. Sen jag går att koska den sa nej värre Kristus. Så må vi skönne det att i denna vår upplyste tid. För att vi inte att det här inte var jag stjuki och najkis. Så uppstår det inte en sådan man längre. Det är inte att jag ska hem på det här mig. Så när det var förr i tiden stod för Kristi födsel. Nu går det til åter i Kristus og røkker dem åter. Så den kjenner som kjenner historien. Går det til åter historie. At allerede var det to som oppstod og gav seg ut for å være Kristus. At det lille tid å gå åter skulle det til å gjøre litt tid lukket ikke jeg skal lekke Kristus inn. Men såpass opplyste vi at denne Kristus som er for hjertet han er kommet. Og dem er det joke under meg etter Kristus mye i loppet under meg på åten. Og han utførte sin prestelige embede. Det som då är mig så bak på det samma. Sin gärning som var sänd för utföre. Men där går mig så ni volka och en dacka. Som han själv säger på Golgata 3. Något som ni ställka Golgata moralde. Att det är fullbrott. På eller hålla tjoven. Han har gjort det, han har sänd till Herren för att fullföre. Sånne dackan där mig sa sånne våman vara sånne herras volka och en dacka. Gärn är betalt. Det väl kille max i oven. Herren är försonet. Herre eller så på ovan. Men de falske Kristus som skal oppstå. Og det verre Kristus som er kallike tjødjeli. Det er en sådan lærer som skal komme. Den er kallakar oppo, mi kallakar påti. Og det skal være som Kristi lærer. Det kallakar ikke teko Kristus er oppo. For jo nærmere den blir Kristi lærer og sannhetens lærer. Ja, men de lakar på jeg påti Kristus er jeg tohte både oppo. Jo større det legger seg gjør den. Da de står i fahaka takkade. Det vil vi også, men liksom oppmuntre og denne menighet her. Jeg kunne gå på åkt i dag, det tanns her på godt i dag. Vi må nøye følge med hva som læres. Vi kan ikke ta ikke de to på melde dem i åpå over. Og hva er det som blir lagt frem til vår tro og kristendom? Jeg melder meg bitt og uten min åskuje kristallers bort i. Er det en uforskyld Kristus? Lego hans er skjertes Kristus. Eller er det en ervervet Kristus? Og jeg legger til karansa sjoen Kristus. Det vil si med et annet ord. Det er maksus enn den samme herre sannigvis. Er det en sånn Kristus som blir predikt for oss som gjør fylle for våre synder? Jeg legger til Kristus min særn i dobo mikkje mi takka bajas på min suttjøvd. Her er det en sånn lærdom som blir vårt kjent. Og jeg legger til karoppo min særn i dobo. At det fører til lovens lære. At jeg tar lov i vår lag oppi. At hva vi bør gjøre og ikke gjøre. Ja, meg vi bedre takket, ikke takket. For det har vi hørt i disse dager her. Men jeg kan lade meg gulle enn deg baby ta. Ja, når Gud begynner oppvekke et menneske. Den er gøy, vi kan lade gøy, vi lager bokter i holdet med. Altså et vantro menneske til å bli et Guds barn. Åh, det er best, skal jeg se holdet med, skjedde den diktig, vi lager mannen. Så unngår ikke mennesken sådan tid. Det er best, jeg kan lade meg stakke reikes. Og hva skal jeg gjøre? Og meg kalka mun takka. Som vi hørte også Paulus på Damaskusveien. Nå kom vi kulla at Paulus eller den Damaskus gein og alder. Da har han slo han i. Selle går herre tjeskis og volus. Da blir det også annels børger. Selle kjøtta som meg til den i gjerrin. Da begynte han også å spørre herre, hva vil du at jeg skal gjøre? Selle alga gjerre i herre som meg kalka mun takka. Da tog mun kalka takka. Herren sier jo inn i staten. Herre, til hva man har gav på sysa. Der vil det bli sagt til hva du bør at gjøre. Så på kallet gav hun jo til hva jo og meg som bedre takket. Her ser vi Herren, det var han som lå ned på Damaskusveien. Da skulle vi etterlig Herre, jeg skulle borte tjeskis og vores Damaskus gjenål. Han spør også Herre, hvem er du som jeg forfølger? Jeg synes det gjerre sånn at Herre gillet som gammon Dorradaland. Jesu Nazaret. Jesus Nazaret er det ikke. Det var nok gudommen selv som stod der. Lik min våtjes, min kjøttkjød oppe. Men når han blir en spørger, og spør det herre veldig, hva vil du at jeg skal gjøre? Måte hva som skjedde den inngåste gjerra til herre meg tatt ut om mongol kan takke. Hvor er det herren før han? Og sa at alle bo herre så. Inni staden. Da er det dere gav på sysa.
For Gud, han går ikke fra sitt ord. Han gjør ikke et menneske salig på ene måten. Og det andre på en annen måte. Nei, han er en ordensgud. Det var før han også Paulus. Inntil byen. Som han måtte også bli ledet ved hånden. Inn til presten. Inn til predikestolen. Inn til avløsningen. Der er det Herren selv utkåret. Og det skal vi merke oss, det er den ringe mannen han utkåret. For å løse denne store teolog. Så var drogen opp for Gamalias føtter. En sånn at han kjente lovens lære i punkt og blikket. Og som også visste hva loven fører til. For han kom også til Damaskus. Ikke på egen hånd. Men også med anbefalingsbrev. Både av kirke og verselig øvrighet. For å føre de kristne bundet til Jerusalem. Der er det han selv utkåret av Ananias. Han begynner også fra Besek. Som han sier, han har hørt så mye ondt om denne mann. At han også kom hit for å føre de kristne bundet til Jerusalem. Hva det er han sier, frykt ikke. Det skal være en storhetsskam i min hånd. Men han skal også få lide mye. For den kristne tro. Og det ser vi da han Ananias kom med det falsom. Sånn kjell av hans øyne. Sånn det vil si med rette ord. Da fikk han nok til syn igjen. Men da ble jo sin evangeliet forkynnelse for han forkynt. Kristus til salighet. Kristus har du ikke spurt den. For da var det han også lov til døpes. Hun gikk det med denne store teolog. Måte man ene store teologen. Ja, veien ut av Damaskus ble bevoktet. For det ble også forbauset over folket. Det er jo denne mann som kom hit for å føre de kristne bundet til Jerusalem. Kun høve da han selv begynner å predike det samme navn som var forfulgte. Da var han alle mennene med begynne å lide. For med det sannet forkynnet som var forkynt. Kristus i salighet for folket. Kristus av dukas vorten og oppmøte. Men hvis det var han også skulle utstå denne kjærlekvalen. For han unngikk heller ikke denne lovens dom. Denne store teolog som var opptrukken for det var Amalias føtte. Som kunne lovens punkt og brikke. Det er for det han sier. Da synden ble det, da budet kom. Da ble synden levende. Det er alle i suttu. Og han døde. Det er sånn jami.
Hva det var slags bude som slo han? Makar bakkondali mitjaski so. Når han var en som budets bokstav ikke kunne dadle. Kosoni nu mili nu bohti, vuskuli nu bohti, sette laga bokstav. Som han felt seg. Kondali ikke, maisoni ist selka. Var det noe som kunne rettforgjort med lovens lære? Jeg sagt ikke kjøkskyld, satt hva norske sin dappi og laga åkobokt. Så var han den første? Det løp ikke sånn det hostes. Lovens bokstav kunne ikke påpeke han hadde syndet. Laga bokstav var i satten så ikke de så etter sånn i sånn. Men hva slags bude var det som traff hans samvittighet? Mamma kan bakke under i mitt, det er jo så med dauto. Du skal ikke begjære. Sånn i kalkano, nå, han i stovet. Hva bestod denne begjærlighet i? Ikke de ting som vi mennesker kaller for begjærlighet. Men denne begjærlighet hos han stod der i. At han ville rettferdiggjøre seg selv utenfor Kristus. Den samme begjærlighet som hos Adam og Eva i paradiset fikk føle. Når det budet ble levende for han, da døde han. Da ble han et tro til intetgjort. Derfor er det han måtte begynne å spørre at herre, hva vil du at jeg skal gjøre? Den ditt er ikke sånn at alle ikke gjør det til herre, meg datt ut om hun kan takke. Derfor må vi kjære godt for å følge med hva du har lært og hva du har forkynnet i salighet. Den dikte på deg holde opp med kallet mitt jobb og melde meg med oppe og min avtok og spurte. Er det nærværdet Kristus? Lek og dette karanser sjo om Kristus. Så vi lapper sammen med loven og våre egen gjerninger. Mai vi bygge to at nye de lagen jeg mine ikke med takk og gå inn. Heller er det en sånn Kristus? Lek og dette karanser Kristus. Som har gått i lidelsen av døden for mine og dine synders skyld. Mille mannen gilla moskje ja, min mistoje mosutt ut i sti. Er det han som har tredje frem for oss i medan, også herren? Jeg har sånn gått til galgaloites til min, ja herre Gaski. For loven den skal oppfylles. Den er galaka, da skal jeg galt det ut og jord. Ikke stykkevis og delt. I gaspare gaimelde jeg jogad ut. Men fullkommenhet. Mot øye og olje stedje. Og det har Kristus gjort. Ja, den Kristus takkan. Han som er en rettferdig menneske. Som går til Oktavanovski Solmers. Som også engelen berettet til Jomfru Maria. Nå går det enkel med teip mojstere den nøyde Maria. At det skal også det hellige som fødes av deg kalles Guds sønn. Den ditte karakka med teipas i meit mida galakti og dos bortet over hit mila barnen. Det var Gud selv og sendt sin sønn her til jorden. For skulle en som skulle gjøre fylde for våre synder, så måtte det være en som var fra evigheten av. Han måtte iføre seg et menneskeskikkelse. For han kunne utførte den gjerning for meg og deg, og menneske. Du skal ikke sagt akkurat den der god moja du åkteste, Donalus. Men da var den et sådan menneske som var fullkommen i alle ting, uten synd. Og så lide akkurat Olmers mili, de var stas på hos sin almas jegelen sotto. Men han måtte ta den skyld og hjelp på oss og bli en synder for min og din del. Og som ferdig en sotto velki, bachela sasval, de har sett dette sotto lødje moja du åkt. For han kunne rettferdiggjøre oss. Du skal ikke veste at han ønsker sin dakka min. Til liksom lynet som lynet fra det ene enn under himmelen skinner til det andre enn under himmelen, så leder skal noen menneskesønn være på sin tak. Nå går det halte kastet hvor nok blir råttes nok alle kommer til å gå bare i veivillet. Ja, her snakker han egentlig om hans gjenkomst. Da ser noe sånn røft ut en så båt i med bidra. Da er det ikke noe tid til noe omvendelse. Det er like lille haik i 17 år og galussi. Derfor er det han sier forut som jeg sa i at de dager skal komme. Men det er ikke like noe om til å kjenne det, og det er ikke på. Derfor at vi skal kunne berede oss
Tällöin tihti vai mikäläkä pääsätkään rahkanit? I mot herrans komme. Ja herra pohtimi. Kun on herran komme förhållja dom? Ei ne tälläkö herra pohta tuon muut ollut. Då kommer han inte på en sådan måte att han kommer här, lite här och lite där. Eller så ni på dina lakina, vi har stoppet och vi har stoppet. Nej, då kommer han över en hel jord samtidigt. Eller på att det som mjärta är ett namn och tanaka. Så ni vet våra gamla lärare. Nu mitt hjärtat är min bars, våra soffa hedje. Och så är det Nils Mikkelsen. Det är namn till Nils Mikkel. Nå, han tog det ordet først vekk. Og som valgte den, sa han i autosis. At hun skal være på åkeren. Ja, hvor skal jeg bare lekke på? Den ene skal ta, så han skal la det tilbake. Ja, og da skal jeg valgte jo henne oppe i gode jo. To skal være i en seng. Hvor skal jeg bare lekke åkeren? Den ene skal ta, så han skal la det tilbake. Og nå oppe i åkeren, så skal jeg valgte henne oppe i gode jo. Som han også sa. Noe som måtte jeg se. Slik skal Kristus også komme. Noe skal ikke Kristus måtte jeg på. På den ene siden av jorden skal det være dag. Den er oppe på det, når man skal ikke lekke på. Og på den andre siden av jorden skal det være natt. Den er oppe på det, når man skal ikke hitte, eller? At det er fra himmelbryn til himmelbryn. Det er almirauta, salmiraut, almirauti. Derfor er det han har lest opp denne tekst for oss. Men det er ikke sånn dikter, det er ikke sånn lakkan den teksten min auti. For at vi kunne berede oss. Vad är min sagt att lyfta med karvis till rakanit? I mot att herran har kommit hänt oss härifrån. Rakanit har sagt att herran kan gå bort vid min ära tappe. För mig och dig och människa. Det är något mot jag och ålmus. Är vår herrans kommit? Det går min herra bort in. När han hänt oss härifrån vid döden. Det är något som vid min tappe är det jag med mig bort. För det är den kärle tillstånd som idag finner oss. En jag kunde kanske se ut i alla spådas kostnad till min kauna. Det må ju också gå bort därframme. Den jag förrätt resonera mig till våliki. Finna han oss i ett vantro tillstånd i sinnesutövelse. Just som kauna min är på skodilis och suttu tackamis. Ja, så må vi förlata den i världen i en sådan källetillstånd. Det förrätt mig kvart i samma ilmida kanske se ut i alla spådas. Som vi hört det blev nämnt av en Lazarus. Nu kommer jag kolla mig kunna må Lazarus och birra. Att han uppslog också sin öjne i helvete kunde han vara i pine. Så rappas det mig till socialmed i selvetisk och sån i gusis. Men den är pine som också han här måtte följa i sin samvittighet. Och det kiksar mig som mig till sättet att ut och tappa min och med att sova med autosis. Det är kärlens uppvågnelse. Det är själ och gottan. Han som hade levd i en sådan tid. Som går till det gällande karajkis. Hvor Guds ord hadde vært lagt framfor han. Hva sikk ville satt ni litt bittjøen så åldig. Han som også hadde en sådan så låg for hans dør. Som gofter i mitt ekker med gass i dekker og med så åldsåttes. Som også daglig predikt og advarte formante han. Gofter vei bare at jeg satt ni det jeg var det så. Han trengte ikke å lenge så ut av sin dør så låg han der. I sånn derpe som gofter i mennesk og så åldkommer eller så åldsåttes eller sånn doppe. Så advarte han så formante han. Det var det jag när jag som så. Och det ska alla vantroende människor tänka över. Ja, den kan inte på här. På skolan så håller man gjort det sig. Så kan samvittighet ska länga uppvågna. Det är något din har med att ut och kalka upp det gärt i gåta. Lycklig är dock människor. Lyckor att jag lätt i håller mot. Vi ska ju klara att väcka dock upp här i nådens tid. Jo, sig mil vetsa bort till din tappe på jag ser arm och ajkis. Men ulykkelig usalig er dere og menneske. Måte liker hjemme ikke jeg av dere smerte om jeg lett til å holde mot. Hvis dere samvittighet skal vogne opp i døden her i dødens stund. Ja, just i noe med da du går så ja, min mister ikke ja, min bortus. At dere skal være nødt som denne rike mannen oppslår deres øyne i helvede. At det skjedde bete rappas til det går rykke i solma i sin kjelmide til helvetis. Da begynner beklagelse. Eller kjente dette boi vei til lepne. Da begynner trengselen hos dere. Eller halka det hases til sin siste. Da begynner helvedes kval. Eller halka helvede kjusit. Og denne helvedes pine, det er deres samvittighet. Det er helvede kjusit, eller din har med auto siste. Dere føler nok ingenting på deres lega, men det skal ikke være viss på. Dette er auto, kan vi ikke inn råk, men ikke stemme, kan dere betyt det. Men deres kjære kommer i en evig pine. Mutta en sielu, mi pois, että kallis kiksai.
Og da nødte de å rope til de kristne. Da nødte de å rope på Abraham og sendt Lazarus hit. Sendt de foraktede kristne nå til meg. Nei, røsten som Abraham sier. Det var Moses og profetene. La dem høre dem. Og som de døde står opp, så skjer det ikke noe forandring med dem. Og slik vil det gå med oss alle og Gud hvis han tar sitt ord bort ifra oss. For han lytter seg. Også hans kirke og menighet kan ikke bli bestående uten en muntlig ord. Utenom den muntlige forkynnelse. Ikke lenger som 3,5 år, sa han. Så vil han gå til grunne. Derfor må jeg si også til denne forsamlede menighet. Be for dem som skal være nødde å gå dyst på stolen. Og Gud måtte få oppbevare dem til dem. Opplyse dem med sine gaver. Give dem sin hellige ånd. Slik at de måtte få lede dem til all sannhet. At han også måtte få visdom og kunnskap på hans hellige og saliggjørende ord. At han også måtte få nåde til å betrakte Guds ord. Dere må også be Herre om at han måtte gi frimodighet. For tiden er noe slik at det begynner rett å skorte for frimodighet. Men først prøvde han lide med å skyte seg denne slakt. Måtte vorten for dette som gilla jeg hele gjorde hans oppgå kortis. Ja, det ord her. Ja, det sa han ikke, ass. De hører nok det, med det første til jødefolket. Det kunne ikke være vårt kjett inn gjort, eller kjærlighet må gi. Så var hans eget folk. Men jeg må ikke så ikke kjærlighet må. Som vi ser Johannes sier. Hvor kom Johannes selke? Han kom til sin egne, men hans egne han namet han ikke. Tok så, ikke imot han. Så han både så ikke kjærlighet må gistå sammen, til så ikke kjærlighet må i vårt valg, han så. Men det her ligger skrift. Måte det passe i kjæla. Det er ordet også den tekst som vi har lest her opp for oss. Jeg sa han i et tekst av meg, men jeg som ikke gjorde seg med lakken. Tror vi ikke det at de ordene hører også meg og deg til? Kom igjen og skal ta han i kulle meg til munnje lunge. Det forstår du, men først må han bli forskutt av denne slakt. Måte borten for dette som skjedde hele gjordet han såkalt. Det vil si det samme. Det maks en samme gått. Ført med hans ord. Vårken for dette så sa han. Hans evangelies lære. Så evangeliet må oppå. Det skal også bli forskutt. Det skal ikke ha meg til skjedde hele å jobbe. Av den siste verdenstids folk. Det er mange må smile med alle munn. For jeg må ikke tro det at det går bedre med oss. Og på den vei er vi kommet langt nå. Den kjei nå melde lær vi alle en kokkas. Det er nok så. Det er ikke nå. Vi trenger ikke si det at det gjelder personer. Mitt arbeid stjer ikke etter hva skal personer. Men det er denne lærdom. Det er det hva på. Det er denne sannhetens forkynnelse. Det er denne sannhetens lære. Og det ser vi kun det godt i vår kyrke. Der er denne Guds ordet vil i forskutt.
Der er den for andre ordet. Da ble dette rjøta de sani. Gir avkall på Guds ord. Ja, jeg har høyget i Milasani. Vil heller ikke være en i Pauli lære. Jeg har ikke lekt hjem på Paulus og Opus. For det passer ikke med i tiden. Det er ikke det jeg så på den eikei. Men nå vil jeg forandre Guds ord at sånne klører dem i søre. Må tal vi ikke se eik og se rjøt av de Milasani da vi meldte hva sa ja. Det sin belge. Ja, hvorfor gjør mennesket det? Men dyste da Kolmustan. Just for han skal leve fritt i sine synder. Eller den dyste hva jeg har ikke pæsa fritt han eller sin sotto i dess siste. Det forstår du, men han skal men først bør han lide meg og skyte den slags. Den dyste terka sånne vorten fyrte som gilla og loja hele kujotan som. Slik er det allerede godt i vårt kyrke. Nå er det jo manna min kyrkos. Hvor er Guds ord sannhet for kynnes i våre kyrke? Hvordan er det å være særlig det med min kyrkos? Hvor blir Kristi lære før puter rent fram? Hvordan er det Kristus oppe og bukta sier kjelka sier hodan dolle jo? Vi ser de lærere vi har i våre kyrker. Jo, ikke det var på hedje med misset min kyrkos. Vi ser denne vår biskop. Jo, ikke den min bisma. Vi trenger ikke snakke om det, vi vet, vi kjenner. Jeg tar på særen i det, ikke den kom ikke hjertet jeg død. Ja, var denne biskop som vi før hadde galt. Jeg har stått opp til i verden, for det kan vi bli verden. Så han enda verre den som vi nå har. Det vil ha verden at vi mister alle. Han er påtalt. Han er tøyk og dobbel. Han er tilsnakket. Han er irettesettet. Han er nødvendig jobbel. Sær når det gjaldt denne homo, denne samboertretten. Det er når man ikke går kåske i denne ostesorre vapen. Partner som inngikk partnerskap. Nei, det er rundt når jeg så i avisen at denne menighet i Kjervø. Hva er det kommet øynene da, ser vi godt til skjervas? Snødde hun på femøringen. Hva gjør ikke, gjør ikke i videoen alt? Var det nødvendig? Det er ikke det arbeidet. For Kjerve menighetsråd. Jeg ser ikke skjervas, ser vi godt til rad. Og invitere denne biskop hit. Hva er det på hodet til en bisma, det er ikke. Tror dere ikke han kom, om ikke dere inviterte han? Det skriver ikke jakken, så lukker på at han må ikke etter lukker på hodet. Men jeg frykter for. Må hun bare la han. Det går også slik i våre menigheter. Da mannen meg til nå, min serve godt inn. La tiden modnes. Diktet den er ikke laddet. Men jeg frykter for det. Om hun bare landes. De kommer også til å godkjenne det samme. Hva skjedde for dere gi meg til en samme? La tiden modnes. Diktet den er ikke laddet. Jeg frykter for det. Ja, bare landes. Det er begynnelsen. Det er alle god. La nå denne vår biskop ha visitater i menigheter rundt omkring. Det er ikke sånn at det er pisme og oppalte det er så godt i pirret. Men nå vil jeg åpent på den kristne menighet. Jeg har ikke noe mot de kristne, det er så godt det. Dere må kjære kristne ikke gå og høre. Eller til det rakisk kristne, det er ikke man har kunnet. For nå har han utvist. For alle sånne... Nå er våre bedehusene stengt for han. Særlig sånn hele kujonen gjelder så min roks vi så til Lassioen så også. Ja, hvor har vi gjort det? Men det er mitt akkandel. Ja, for denne lære han utfører. Den er godt å ha på meg som fevre. Denne holdning han har. Ja, det er gjort noe min så sleder. Den er ikke overensstemmer det med skriftens lære. Det er nok til svarte hos Kristus, så sa akkurat. I det han tar ikke alt av homofili. Hvordan er dette, hvordan er hilko dette homofili? Som er imot naturens orden. Men dette er lønt og asa hos av oss da. Skal da vi kristne? Skal ikke komme i krist her, ikke? Få høre på en sånn lærer. Men jeg kolla at jeg kan råpe på. De må ikke gjøre det slik at vi blir stitt bort på den vantroe verden. Jeg kan ikke nå takke at det skjedde pilka som denne påskomeilet. Men det vil jeg si. Men han kan ikke kontere ikke. At det som har gått opp i de avisen her var Kjervø. Men det er mye almere ikke mannen aviser jeg skjervas. Det er en masse av kristne mennesker som har forundret seg. Det er helt når kristne har kjølt opp med kodet. At det går an å gjøre en sånn snuvending. Det er svært han gjør hjelp i hovedet.
Men så begynner han å snakke om tegnene. Mot det er noe som sier noe til merke i bildet. Og det er noe som vi kristne skal i akt på nå. Så det er meg i kristallet skal ikke se hva er ut av. For det er sånne ting som den kristne menighet skal være besvengt. Jeg tenker mer, hva mener jeg til Kristi reserve, kun til Kolkafoy. Det er ikke den vantro i verden. Jeg er ikke det til jeg skulle smile meg. Men det er denne han styrer og kjøpte kyrk og menighet. Og det er også det ordet sitt, det er også det kyrk og reserve, kun til. Sånn skal være betynget med sånne ting. Men kan ikke leke la oss i det, du vil ikke rikke. Og sånn det skjedde i Noahs dager. Det er noe å ta på over i Noah, babyen. Så leder skal også skje i menneskesønns dager. Nå da kan jeg komme til dag på å holde på parten i bøyen. De åttrakk. De borde jeg jokke. Tog til lekte. Nei, valgte nei til skymme. Pre bortgifte det inntil den dag da noe gikk galskene av syndfloden kom ut og la dem alle. Ja nei, det jo hvor jeg ikke den bøyen, det er ikke noe man har arket siste. Ja, det er så tullig valgt. Jeg var i sin bok. Hva er det Jesus mener her når han sier så som det var i Noahs dag? Nei, det er Jesus og jeg vil da spørre seg om hva noe er i Noahs dag. Det er ikke syndige ting han berører her. Jeg er ikke sånn at jeg rinker meg som god skade. Men det er de lovlige ting. Det er det lov på alle stinker. Det er etten og trikken. Det er borren jeg jokker. Køpen og selgen. Og asten og våten. Og så sier han opp to til lekt og gav til lekte. Jeg ser ikke sånn, nei, eller det er nei til jordet. Men det er nok begjærlighet. Og til det han er stått med. For slik skal hans kyrk og menighet bli. Den er ikke garga som gir opp og ser på god til skjedde. I en sånn forfatning skal den være. Takk at de skal ikke ha leket. At begjærlig til de ting. At han i stå middekar tinka i mannen. Skal bli rådende. At han kan ikke rade i edgen skjedde. Og ikke bare bli rådende, men ta over hånd. Vi gjør ikke rade i edgen, men han kan ikke fatsel valgt i valg. Det blir ikke spørsmål, har jeg et Guds barn? Ikke så at jeg gjør alt det her til den kommer nok til, mille mannen. Spørsmålet den går, det blir ikke for det. Jeg gjør alt det her ikke etter den bidra. Men det blir kold på en kallas måte. Skal jeg få tak i alle disse ting? Mamma, jeg lager ikke mange kan ha jobb på til tinket. Det gjelder etten og trikken. Hva skal den borre med i jokka? Det er den kjøpen og salgen. Det er den vaste med i vågte med. Og jeg mener at den sier det har aldri vært en sånn tid som det er i vår tid. Det er først en tale kjile kvasse, ikke lær meg stakke reik, ikke hva alle de mine eikes. Jeg må si, man har ikke lyst til å snakke. Det er først en tale kjile halv og sart nå. Man har ikke lyst til å trage fram. Ikke lyst til halv og gass hodet. Men jeg må si, den er kristne menighet. Det er først en tale kjile at Kristi reserve god tid. Vi har nok fått den. En snedig farve. Ville kalle utkjønne dere med seg evne. Begjærligheten har tatt overhånd. Dette er nist opp med hele bachelvalt i valden. Det blir aldri nok. I kvassik eller kalli. Men hvor mye en har, så ønsker jeg mer. Man har lov at det letteste har i dag en hjem på. Vi lever i umåtelighet. Vi er litt akkurat mer i spådes. Men Gud og hans ord, det gjør vi ikke. Måte deg, Mille Jesus, han i det smier etter Berus. Det gjør vi ikke opp på. Det er smier på ukti, det er smier på ukti valgte. Og hva er det som følger deg? Peng overflod. Det er mer i mitt jobb, og det er ukti, bare til mer eller spurt. Derfor er det Herren sier, det skal styrke deg for å bære gode dager. Den ditt tid sier, hva jeg gjør, hva jeg gjør, hva jeg lekkene, noe kjell ikke mye kvendt, hva jeg tar på ditt beid. At ikke da måtte gå så ulykkelig med oss. At jeg ikke skal gjøre noe lykke og hjemme i Mikkel. Med oss, som er Guds barn. Mikkel er god og lett, Mikkel er god og lett, Mille Mane. At den er vår overflodstid. At jeg mener bare ikke mer eller skjøyke. Den er vår rikdomstid. Det er min rikkes på deg ikke. Den er velsignet som Gud har gitt oss i det ytre.
Det har både se uten hans meg hit, Mila, at de ikke er olka, da, sa. Det skal vi menneske enga kreve til regnskap for. Nei, nå, det skal jeg komme meg til å ofte gjøre til å gå takke. På min hvilke måte har valgt det, de gode herren har gitt. Du mener lage i munnen halte, sånn at de bor i meg herre laddøm. Det skal vi ikke tvile på. Det er mye kalt ikke lærbyr. For det han har gitt, det han har gitt, men han også, han vil også ha regnskap fra oss. Og de er sånn at de, den er sånn at de som ga i bidra meg til å gå mis. Har vi utført de gjerninger, de gaver han har fått? La kom i, den dag går jeg ikke etter, da ga jeg meg mye lød. Har vi brukt denne sinnsutøvelse? La kom i, den sutt og har jeg hatt meg. Har vi brukt denne hovferdighet? La kom i, den djævla jeg vokte. For det blir en sånn tid hos oss nå. Den er gulig kjent den der kreik i min lukte da. En umåtelig tid. Det er ikke mer i seiki. Ja, mennesker, den reiser hvor han vil. Ja, og nå skal det maskus, det går så herlig. Og som det er ikke så lenge siden det ble meg fortalt. Jeg gikk nok også, jeg gikk også til min mye lov. At tidene blir noe slik. Ja, jeg gikk eller kjent den der dekker. Og nå gjelder ikke de unge. Ja, det gikk på skritt av Nora, ja. Nå gjelder ikke ungdommen. Jeg gikk på skritt av Nora, må jeg si. Men nå gjelder de unge familier. Ja, det kostet ikke noe bedre skytte. Og det er penger over flod som forårsaker det. Ja, det er bare rukt av veldig båten mitt av gaden. Nå reiser de helgeturen. Ja, man skal ikke si jeg bare sitt. Ja, til alle utlandene. Og jeg holder hvor rike jeg. Hvorfor ikke de hjemme omgås med Guds ord? Men i dere rukt og sikkert gjør det leit, vil jeg sa ni. Guds ord, det bryr vi ikke om. Ikke vil jeg sa han i sted mye smerperes. Om igjen, her to, her tre, her uten å høre Guds ord. Ja, så vil man manke på sin høyngål, ikke vil jeg sa han i. Uten omgås med Guds ord. All mat ikke gjør det heller, ikke vil jeg sa han. Nei, det bryr vi oss ikke om. Det er smerperes, skal. Men vi må ha lov å leve en fritt liv. Og vi har ikke lov å bli ærlig fritt kjell i meg. Ja, slik er det blitt hos oss. Nå hadde det skjedd dem mye, kun. Og man må si det. Jeg har måske spørre til Selekytten. Den førre støvnet vi var på. Jeg får opp til tjøkker med sammen i smilet mitt. Jeg måtte tenke. Hun spørre til Inga Ljortasje. Jeg hadde vært virkelig nødt som Jakob har begynt å rense sin menighet. Så jeg fikk derpå gå Jakob spørre til Bortis til Sosservegotti. For han måtte også rense sin menighet for noe ro til bete for offret til Herren. Jeg fører til meg til Bortis til Sosservegotti og da går ikke bete livet for oss herre. Men da må vi si han hadde en lydelig menighet. Og det fører til han må ikke terke så sikker god og la Sosservegotti. Som tok vare på advaringer og formaninger. Og det var alltid vare, nevva ginje vare hos han. Så levde i forbedring. Og det hele bor av hos oss. Hvor er det med oss? Måte eller mykken. Vi kan ikke si det at ikke alt er trogen frem og påtalt. Ja, vi sa til Selke her på hele kessøen og uten jeg tog ikke doven. Men hva er det han sier først, Jakob, og begynner den til sin menighet? Hun gjelder meg som vorten til Selke, og da går jeg bortis til den som server godtis. Bortkast fra eller alle de fremmede guder? Er det så, vi er ikke helt alltid dette her på at det er verre i min litt. Hva var det som var blitt i dem med fremmede guder? Måte til at man ikke skjedde den sikkert verre og ikke min litt. Så Jakob begynte å påtale. Men Jakob har ikke alltid tog ut. Det var de ringer og øreringer som han var. Det er ikke jeg står at man sier bælger jeg gav meg seg god. For Luther, han nevner det med ord, ringer og øreringer. Det er noe Luther som han må ha det i sani, det er svar at man sier bælger jeg gav. Hvor er det med denne vår menighet? Og til denne min serve godt inn. Jeg må si det er betrøvelig. Hun fører til en galt særlig ikke til å la oss i dag til. Og det er denne siste tid. Kjære da, mange mosaiki. Det er liksom den ånden. Han gjør alt hva han kan for å føre oss ifra Gud. Ja, det går da bare ha det hun takket på i bæsa i det fjordet i min ikke lukte. Tillateligheten blir større og større. Det lå bare spørt, det skjønte står i, ikke står i. Ingen spør hva Gud i sitt ord lærer. Jeg åkte ikke gjøre det med Hittnils og sa han i siste åpa. Men det blir bare har du lyst og har du lov. At det skjønte ikke den inn hos Mose Hall og det Mose Loppi. Og det andre han sier, og renser der. Ja, det er nok til meg som sier akkurat det bortis, det er ikke helt det. Her har de også begynt å leve en usømmelig liv.
Tässä me halkan eli takka seivä mehtön eli ma. I synnie lystar. Me suttula shalu siste. I syn sytövelse. Suttu et ahkama siste. Och det sista han säger. Ja, man mus maisen telka. Omskifte des kläder. Han målo så tim bikta sitte det. De kläderna klädsel som han här säger som omskiftes. Ja, bikta som maisen das telka man kan inte målo sig åt. Det är inte den rättfärdighetsklädning. Nej, det kan ta fan hon skis båda bikta sig. Men det är den klädtrakten som människa har iför sig med. Ja, det är det biftes med enorma kedja skarbån. För att skjula sin ökande skam. Mina som tjejka sätter salas våra häppade. Jag kunde det nog. Måtet alle. På vilken måte är det blivit? Mina lakar i deras skötten. Vad är det som, är till, som kommer till syne? Miet eller min bort och ytnes i. Ja, jag måste säga det att man kämmes nästan och börjar tracka fram allt och predik om det. Och här är det en galt där kämmes eller häppa kass på hoten i allt sartniten bilder. De unge kvinnor. Den var rätt nissorna. Ja, jag måste säga det att han går nästan halvnaken. Jag vet inte säkert att man var till Pella alla sin. När det gäller den överdelen hos den. På den koskaren var jag gett. Ja, men nästan spör du hur länge ska Gud tåla det här? För att den gärna har man kockat och milgerat det här. Så vi har grunn genom här och vi har rannsak oss. Vi sagar i skottskalket på det alla helt i dämmet. Och gör en förbedring. Jag tackar på det du sa. Men jag vill bara följa till och säga. Nej, kan du inte läsa i ett särke? Ingen kan anklaga oss för det att inte vi har påtalt oss. Jag tycker så att det är gott i mina mjölet och ikonen din. Att inte synden oss är nämnt med nåt. Jag såg då i det med den här mågon namn. För det blir slika synden när man nämnes med nåt. Att det är sötten där den jag lägger när såg då för den här mågon namn. Ska det vara snacket om det? Jag har just att jag har sagt nu undan bidra. Och slik går det och just det yttre ting blir så nödvändigt för oss. Jo, jag kämpar ju så hållka att det stinkar skötte nu tar på sönja mycket. Ät nå tricken, byggen och blanten. Orran, jag jokan, jag hoxen, jag killevin. Köpen och salgen. Fastin, jag våkin. För det är just de ting som hör som vi må ha här i livet. Men jag går att just det att det var sin mamma missfärdigt läkta upp älg. Vi må ha dem här för att leva. Missfärdigt läkta upp just mig att hälla. Vi må dagligen ha mat. Vi vet bäggar att jag har ödjupet. Vi må dagligen umgås med köpen och salgen. Vi vet bäggar att jag kaupas. Men det är bara det här jag vill säga att han ska inte ta över honom hos oss. Måste det där med herra i gott älke att jag ska bara alltid valde min luft. Vår begärlighet ska inte stå kunna till dit ting och klämma Gud och hans ord. Den jag går att han är stått mig och ska du se dig manja i det där stå vad jag är duktig hit med Jesus han är. För när dit ting kommer fram. Den jag går att jag har varit på ut till hoten. Så blir Guds ord i sidan satt. Det är kött hit med Jesus han är pitt och tar och spela i. Jag måste spöra de unga brukar då i Guds ord. Ja, det är perrätt en gärna till några en hattne bättgård i Milasani. Omgås dock med Guds ord. Ja, det hela bättgård i Milasani. Vet du vad har Gud lär i sitt ord? Ja, det är bättgård i Amma i Milapa och Susani syster. Dock om omgås med Luthers lärare. Det är perrätt lika bättgård i det hela Luthera och. Det är ju så då ska omgås med skrift, men det kan vara att skriften blir vanskelig för oss att förstå. Men det kan nog att jag bättre betyder alla tjallaka mot att jag inte kan sätta fattig så mycket i mig. Men Luttern har varit klar i skriften för oss. Mot att Luttern går till kylke tjallaka i mycket i. Ja, katekismen. Vissa katekismus. Hur det lärde så förtäller oss kan vi ska göra och icke göra. Men det har på mig må ställa mycket i mig. Vi kan tacka, jäkla tacka. Det var skulle vi alla hade en sådan spörsmål för oss. Den dit jag kanske missbåkar en läkare för att jag hade gått ut honom. Tränge det som vet Guds barn. Att arbetsen går åt en mila man. Hotel en mila man. Kan ni kunna vara dessa ting? Inte sagt det, vilket jag tänker jag har.
For tenk hvis vår salighet står på spill her. Den har vi gjort det kjøste av du kan spått eller lagt på meg. For det er nok så, vi kan nok ha en sann tro i hjertet. Så det kan noe vi sa at jeg har lekt åt oss gode inn mot siste. Men hvordan går det med oss hvis vårt liv viser noe annet? Mot at mannen er just det min ærlige tjej er jo ikke ære. Det bør fortelle jo mange hva slags tro som er i hjertet. Det må ikke lage videre med hva oss gode med sva inn mot siste. For det er det det gjerne mennesker blir, kan lese hva det er som bor i et menneske. Det er ikke det som sa at det lukk var mye eller mye assa og lukk mot siste. Det er mann og nævne. Ja, det er ferdig til Namoy. For å gå ned herifra. Og takk og velkommen, Bolo Stapp. Og vi tar de arme kvinner for meg. Jeg forresten dette, disse nye valgte hodene. Dere vet så meget godt. De dette bedre nå bodes. Av Gud i sitt ord. Hva sier min Susanne siste? Han lærer ikke dere at dere sitter under Guds ordfølelse med en ubedekket hode. Det er jo akkurat hva kallet til tjokka, at det er bare så i min Susanne gode ord. Dere vet det så meget godt. De dette bedre nå bodes. Men det gjør de kjenne. Må ta tota. At ærefrykten at jeg kunne i bello for Guds dyrebare ord den ikke ville døre sann i dykt er blitt borte det er jeg kun ville dere reagere mot i den valde bedt hvis vi som er menn som skal sitte under Guds ords hørelse med ubedekket hode. Hvis vi kom inn i Guds ord og sette oss med bedekket hode. På en samme måte må dere skjønne det at dere også, når dere skal gå bedekket, går under Guds ords hørelse med ubedekket hode. Nå sa man at jeg kunne ikke huske en gøyre kaffir, men jeg betyr ikke mye sann i gulla, men jeg ville ikke drabbe seg. Jeg vet det her er ond å høre. Hun gjør den der, hun ikke har løst sagt. Men jeg kan ikke, jeg må prøve å formane dere enda. Hun får ikke en gøyre, for jeg kan ikke nebbe fela. For at ikke Gud på den dommens dag. Hva gikk vi litt opp med baby? Og dere som var tilhørere. Ja, det kunne lett min gulde legget. Skal han klage oss for det? Dere visste. Hva tid er det? Men dere lærte oss ikke og formant oss ikke ifra det. Hva er det nebb og mindre seret? Det var vel jeg sier som Jakobs menighet. Den ditte ferdelsen selv ikke noe Jakob og servegod. Han hadde en lydig menighet. Så sikker gul eller servegod til. Når det gjelder de fremmede guder. Og da kosker det ikke amasi ved rytmelite. Sånn han ga ifra seg. Jeg sier at det alltid når jeg ser det. Hvor gjorde han av dem? Og sa at jeg ikke sånn det. Han gro dem i sanne. Sånn at ja, hvis det sa at du sier så. Ja, hvorfor gro han dem i sanne? For det var en stor verdi i dem. Men ja, hvis det sånn det sa at du sier så. Inne gått han liten den han i stor arbo. Det var just for at ikke det skulle gjentas. Det var just den dikte hva det hyggelig kan gjøre til jord. Verdien den gro han i jorden. Ja, det. Ja, hvis det som de sa, du sier så. Det var just for det at ikke medleden skulle falle i en sådan synd igjen. Ja, det er just den dikte hvor et serve godt dig, eller kan gjøre litt ikke sånn du fastig. Og det er en lærdom til oss. Jeg råkte opp på mye. Og ta imot advaringer og formaninger. At det var steg vel dette verre hos jeg ikke gjennom jeg. For det så. Ja, det er noe. Vi som er Guds børn. Evangeliets lære purt og rent forkynt oss også på dette staune. Men det evangeliet må opp på noen bøkter til regnes i særen uen den tjokker med seg. Hva Kristus har gjort til vår salighet. Men Kristus er dækka min avdok og spurtig. De kan ikke anklage Gud for det. Men vi sa til Gud til hit, mila den dyktig. Men da er det Gud lære også et nok annet. Men mila opp på meg til å gjøre det. Kun jeg og du og mennesker med den navn har vært skussbarn. Jeg mener lage meg i døgnet og lukke meg inn i den hamma til å hitte mine mannen. Hva slags liv skal vi føre?
Makarelli, makalakami, fjordelig. Skal jeg lære til lære å bryt for ham og styre kjøpte menighet? Hva kan vi åh på i sånne av kunden inn til at sikten så dyrer seg åstjen selv? Eller skal vi leve et sånt liv og utføre sånne gjerninger? Skal jeg komme igjen litt akarelli med jeg takk til dag, gud. Så skal vi være til betrøvet av vår himmelske fader. Vi kan ikke lekke til morgen og synge oss i dag til opp min almala sjah, tjei. For han blir enga trogen framfor oss. Som vi hørte også i den siste talen som ble holdt. Nå kommer vi kola hjemme etter hjemme, men jeg må sart, nis vi sart, alle jo. Faderen har tro frem gjerningene. Ah, det som gjerne sier åten, det er takk ut. De gjerne som ikke har overstemmet det tro med troen. Det er takk ut med hele nok, de svarte var ikke hos kun. For de hadde nok den som ble kastet på venstre side, levde også et dyrebart liv. Men jag vill nog kalla sig går det så på en grupp eller hela med tjekar med oss eller källim. Men kan uppta det när inte det överensstämmer med troen. De hade inte en sann tro i sin hjärta. Men inte ha skick och det hela nog till så på västerna och skulle missa sig vajm. Då ser vi den som var på hans högra sida. Då är inte min sig och nu inte går det så sen olika spel. Den livet de utförde. Det är heller mig sig dake. Det var också överensstämmande med den tro de hade. Det är inte och till så på västerna och skulle missa sig. Men då blir den först bästa, hva tid har vi gjort sådana ting? Men det är så att det är mitt i nu att se lite på att det är mitt akant. Jag är inte fullmåd att leva en sådan liv. Vi måste veta en äldre heter Karelli. Men vad har han sagt? Men mig herre dörka. Det är vad jag gjort med en av mina minsta. Det är inte att han har till ett dörkarna och åkta dig mot att jag tjej på oss. Det har jag gjort emot mig. Den läppte i dörkarna mot oss. Det slik den har skjedd i Lotts dager. Nå går det ikke da, på vei med til Lotte babyen. Det å trakk. Se borre jeg jokke. Kjøpte og solgte. Koste jeg vode. Bygget og plantet det. Og se til jeg gilve. Men på den dag da Lott gikk ut av Sodoma. Mot en baby går Lott med nei så alt. Regnet ille og svovel nei og ødela dem alle. Arbi, jeg rysset til å leke dusjet i sin boke. Og det er de synder som skal være i haut. Sen jag går att ta sort till man kan lika till läket älg. I den kristne menighet. Den kristna är serva gott i syste. För herrans komme. Och det är kärra bort i mig. För som vi vet som har sagt så som det var i något dag. Sen jag går nog om i det här tälka nog där i något baby. Det har varit nödvändigt för oss att gå igen då. Lite i den första moseboken. Det är ju inte kallade tarpar så mycket att man är kärna med vårt mosmycke. Men vi ska la det ligga. Vi tränger gå dit. Men mitt vet den dikste läkare är inte där på Stockholman. För de flesta vet vad Luther lärde. Det är när jag går hem så att se att det gick till mig Luther och på. Äkteskapet, hur är det med den idag? Måte att den är nästan still inne under. Som en härlig äktestånd. Vill också bara se nästan still. Som instiftad av Gud själv. Vill ha så att hon inte vill saltis. En härlig stånd. Också bara se still. För med det steg har Gud en stiftet den för syndefallet. Den tyckte Gud inte vill ha sig en auta sutt och göra lusa. Hon är det med äktenskapets härlighet. Måste det här dina nästus till i bäst i vården. Håll vi där längre för att vara en härlig äktestånd. Ja, nu kommer jag inte kocka i bäst i nästus till din. Men det ger till känna det att vi är kommande i en sådan tid. Måste det åkta att vi vill på att han tackar rejka i. Det är som en hel hopa människor har glömt dessa ting. Det är det gulligt jag uppgår och inte det massa vad jag har gjort en dag. På kilsmissen. Sen jag går där herra nämme. Äkterskapsbrudd. Det är nej till stil i striskon. Det florerar i stor stil. Det är jag går där det går lade gas storrat. Och jag ändå säger och poängtera med det. Min första mela återgärd till tälkighet är att du. Nå snakker ikke om alle de ektestander som det er gått til oppløsning. Innsart nok alt alt på en ektus, de lippet dem alle bedrekene. Men jeg frykter for de. Og hun bare han. Det er en stor fløsting mellom alle folk. Hva taler dere her, måske for kastellen ektus, og lukk mye kastkast. Vi lever på verdens vis. Vi er litt mye lakker.
Og kanskje det går så langt at det skal spytte også. At det så ikke noe godkast, men at det lå noe alle til nært og skoig. Jeg er styggelig en redd for det. Hun bare han. Og det er ting som ikke skjer blant de vantroet. Jeg er litt vel at dere med i dag på det her forskjellet til kasket. Det er ikke det vi snakker om som skjer blant de vantroet. Ikke vi sart når de bidrar med i dag på det her forskjellet til kasket. For det er vantroets gjerninger. Det er bare her på skuttet på. Men det er verre når vi har trenget inn i en kristne menighet. Og det er verre ut av bakke, sier han kristne reserv godt i sist. Derfor er det han sier, Jesus, som han sier her. Det er ikke Jesus da. Derfor er det han tar de to tider fram. Men sier det var aldri ikke som den gokta ikke i orden. For de synderste som var rådende da. Det er ikke det sutt og kjerte med det til alle rad i edgen. Det skal også være rådende på hans tilkommelsesdagen. Det er ikke det ikke med til ekra i edgen så bort i med babyen. Og det er de ting som skal være rådende. Ja, det er ting som jeg kan ikke lekke rad i edgen. Da brudgommen tøver da han slumret alle og sov inn. Veldig godt. Dette er ikke hjertene i boka, hva det stod i nok. Da er det at vi kristne begynner å leve i syndens utøvelse. Veldig leser vi kristne at jeg har ikke heldig sutt ut siste. Vi gir ikke opp på oss selv. Det er ikke vare av alt alt dem. Vi gir ikke opp på Gud i sitt dyre bare ord, lær oss. Det er ikke bare til vare av som har hitt mye så dyre sannet siste og opp på ham ikke gjør. Derfor er det også nødvendig. Det er en dyrt til å legge meg til der, forstås. Og vi må si og be lasten herren også om det. Ja, vi vil selv ikke ha en fråkke eller herres meg til den. At han må også sende til oss en anskrik, for han kommer. Han vil ikke volke ut, det er ikke volke ut meg til mye, den tror jeg var så utelig som båter. Ja, han måtte sende til oss hver enkel sånn anskrik av vår samvittighet og kjærvogne det. Jag vill se skott i kvalka i mycket jag ska köra vad som var i min påk. Jag har mitt auto boxar. Att när han kom för att hämta oss bort härifrån. Han är på som var påta. Jag vet inte min är det tappe. Om det skulle vara med döden. Det är just att jag skulle läka ja, min må boxe. Att vi blir bort en idag och en i morgon. Det är just att jag åker hon, ja, med hon i kisten. Så måtte det ske med oss vara enkla. Jag fick en sådan anskrik. Det är också att jag inte har tjupat att jag körbas. Av vår sovende kjæl og samvittighet måtte vågne. At det mine var aldri selv og jeg med det autokalkskik ofte. At han ikke fant oss en sovende tilstand. At det gikk av noe som min takker var aldri delis. Men at det gjorde måtte også komme over meg og deg. Men det sa han ikke som er tilbake i mojet og bachelig. Og så er det de kjæner som herre finner vågne når han kommer. Men at det autokassaret er bare vel ikke herre gav noe ofte, men gå som båte. Og det som gjelder, som det gjelder i Lottsdagen, som ikke nævnes i Noahsdagen. Ja, da må jeg huske denne Lottbaby, mener jeg over Noahbabyen. Det er byggen av planten. Eller det er hoksen jeg gilder vind. Dem er kommet i tillegg. Det er på lassin på. Som det er ikke så nok om i Noahs tid. Jeg tror ikke mye, ikke det er Noah ikke. Det er de ting som kan være mest rådende for herrens komme. Det er det ting som man kan ikke kjenne med seg, det er ikke noe det går herre på. Vi kan bare rannsake og tenke en av hver, hva vi ser. Vi kan ikke færre kåre alle jeg har gjort, jeg så ikke det lever meg. Har det vært før i tiden er større byggevirksomhet som det er i dag? Det går kanskje ikke ut og lemmer seg en påkse opp meg på det. For vi skal være klare over det. Men jag kommer inte att lägga till det här tiden. Skriften ska uppfyllas. Ja, jag ska lägga alla tjugo. Det som Gud lär i sitt ord. Fattar jag mig inte med att vara Susannis. Det ska ske. Jag ska lägga till det. Det ska vara förvisset om. Han kan lägga mig vissa så lätt. För Kristus kan inte komma till denna värld för att hålla dem. Men jag går Kristus i satt han mig bort till alla tomo. För att hans ord har gått uppfyllelse. Och det går Susannis till alla tjugo. Det skriften lærer for hans komme, det skal skje. Denne kan han mette tjale og oppe ut og suppe og til med det skal gå til oppe over. Derfor er det står i den fikken fredsteksten. Den dikte 22 at den fikk om våre tekstes. At vi som er kristne. At vi går til kristne eller ikke. Vi hadde årsak til å selge på våre knær til vår himmelske fader. Vi synes jeg har gatt et kippus til min almala sjahtja med hodet. Og be det virkelig. Om det. Råk og alle to er ikke en bidra. At han måtte skåne meg. At han kan skje det går sest imot.
For at ikke mine øyne skulle se. At det var imot kjærlig med Hegelkjøpessa og Eitni. Det var ferdelige, som var kommet over jorden. Men helt må spåde meg alle gap, er når man fatter på dit. Men at mine øyne må være lukket. At det imot kjærlig med Hegelkjøpessa er ikke flok til jorden. Det er for at han også tar de kristne bort. Den dikte legger etter som valgte dem etter kristallet til heret. For at vi sparer dem. Den er ikke sånn eikos hest i sin. For at vi ikke skal se. Nå var jeg galt kabessa og eitni. Det var ferdig til å komme over jordelik. Den her må spå dem i galakadene. For herre at komme. Bacheli bort, hodel herre av bort. Men det skal vi jo mennesker så leve den siste tid. På gjerne skue. Den galakami og lopp må kode herre, den mann i mosaikki og eitni. For vi skal ikke frykte for det, ikke et annet profeti skal gå i oppfyllelse. Jeg kommer ikke til å bare lade et annet profeti, det gøyneste til galt. Som ikke nå skal berøre. Må jeg meg ikke kalt alt han går skri. Men så sier han. Mot det terka sånn. Og så som det var i de dager. At nå går det litt i babyen. Skal det også være på den dag menneskesønnen åpenbart. Eller kaller meg til lekt en baby, går opp med barn i alm og stå. Så skal det være på den dag Kristus kommer i himmelen skyer. Nå går det lekt en baby, går Kristus på at den med balveises. For å holde dem. Du er mot alle. Og da kommer han. Ja, eller bare sånn. Med over engelens røst. Hva er det enkel og gjenning? Med engles basus. Ja, enkel og basunning. Ingen skal være i tvil for hva det er som skjer. Jeg oppsikker ikke hjelp i ditt enn eller mitt appa. Og det er herren som kommer. Det er herren vi borta. Da skal også det vantroe menneske. Det er galt gammel ikke her på skole Kjolmers. Være nødde med å rope til høyden og ditt. Bjergene. Eller skjedde sånn at de ikke gjorde vårt varje til baftid. At man måtte falle over dem. At de ikke skjedde gattes sin bachelik. Ja, hvor skulle de bli begravet av dem? Men de ikke skjedde havdade vårt i. Just for ikke de skulle gjerne skue herrens frede. Og jeg ikke skjedde bedre skjedde høyt i den herre mori. Men det er kristne menneske. Mot det kristne eller kjolmus. Som har en sånn råd og kallet være et gudsbarn. Kjese det nemmer som gått til å vole kikken i la mann. Den skal ikke det herrens frede ståk. Det er ikke å være inn i herre mori, baby. Men da skal vi møte herren i luften. Da kan jeg gøre deg med herren i mot. Så den hellige skriftlære. Mæta passi tjale og hva. Først skal de oppstå som han sovet i herren. Hva, den kan ikke ta tjøtjelig på det og alle den herre siste. For å møte han i luften. Det er ikke den dyrte sønne i mot. Da skal oss igjenlevende kristne. Det kan ikke møte deg til krist eller til kode eller hellig, men. For det forteller herren, for visst. Den er gode mysdelen herre. At han kan finne sin menighet her. Det kan jeg ikke ha gått når du server godt i dappet. Hvor stor og hvor liten han, det snakker han ingenting om. Man står i seg med noen i ledet at han bidrar sånn i salten og meitige. Men da bruker han sånn ord. Mot jeg akne som takker sani. Månd jeg finne troen på jorden når jeg kommer. Man kan ha noen som hun også skulle etne nølde og som båter. Men han skal finne sin dyre kjøpte menighet. Og som kan jeg ikke ha gått når du dyrer seg hos du selv. Som han da kommer og skal få løse. Nei, sen det ligger ikke bort til å niste. Da er den skal bevandles i en hast. Det ligger ikke til en oppast over hokus. Og møte han i skyene. Ja, det ligger ikke si deg ved de sunne balbøys. For herrens fredes dag skal ikke hans kirke og menighet se. Den er ikke herre mori, baby, den gikk ikke så gire. Som heller ikke noe så sinnflodens dag. Nå går i noe av gøyne en så tullig baby. Men ble ført inn i arskenen. Må kjøtte ikke alle på jo harka, sissa. Og døren ble tillukket. Ja, det hokset kjøtte ikke gokse jo. For herre var det selv som lukte arskens dør. Den er ikke herre li er skukte gokse en arska hose. Likedan også som det skjedde i... For Sodoma sødeleggelse. Nå må jeg ikke gå da, for hun er ut av Sodoma og dusje dem i. Herre var det selv som tok Lott og hans søster og hans støttere ved hånden. Ja, herre, de er skuttet valgte Lott de så. Og fødde dem ut av Sodoma. Det er alvor sin olke Sodoma. Med en sånn advarsel. Det ene var det hos han. Se deg ikke tilbake. Alle kjertes mennes. Så vi vet at hans søster solgte tilbake ble til en sånn. Nå kom ikke hjertet etter akkurat kjørkiet som man ikke kjøtte i sånt. Den skulle ikke se herrens frede. Men jeg kunne ikke lage noe inn i herre mori. Men Abraham. Mot Abraham. Som hadde bedt for Sodoma. Godtid i Rokkalen Sodoma. Som hadde bedt for Lott. Godtid i Rokkalen Lott og Otter. Han gikk også andre morgen ut på slattene. Som volke igjen oppi dit akkurat etter hjelket jeg. For å vise om Gud hadde sparstaten. Ikke, så det går i min sæsten den gav. Men den hellige skriften så kun røk som steg opp.
Mutan bachalaka basichalaka melda inne sundu chesuva mi loktani. Fliska da vosso gome han styre köpte menighet. Nu da kalakama inte manna tinne su deura si hosti un serva gott. Det ska ligga se fredensdag. Det ska gå inte ta mori baby. Herrens fredensdag ska han inte se. Herra mori baby ska ligga se och inte. För herran har förlöst mig från det. Och då går herra eller sin lånista ner det sås. Gud hjälp och bevara oss. I mil vekk i utsida varje luft i min. Han og Gud kom og hent oss bort i vrenn i verden. At du gikk mil bata min nere vidtja tamma ilmis. At vi da måtte være blant de lykkelige. Veldig galka luft i min lekte i likkola sjålok mitt service. Så fikk høre de lyksale jord. Gode pæsa kulla til likkola sani. Du har vært tro over lite. Sånne lemmas oskallas oskallas. Ja, vi satte deg over meget. Jag kom bitcha då jag nästa. Gå in i din herrans vile. Manna du herra på in i din. Gud hjälp och bevara oss. I mil väck i utsida varje luft i min. Nu och i all evighet. Salje på hagaras. Och därmed vill jag säga amen i Jesu namn. Jag tälker mig amen i Jesu namn. Ha locket salme. Där säger jag att jag ska singa salme på 112.